velkommen til min nye video. Her ute fra Rise kveld. En veldig flott sommerkveld i 2022. I kveld så vil jeg gjerne snakke om endetida og Jesu gjenkomst. Det er jo et brennhett tema for tida. Og vi lever jo skikkelig i endetida før Jesus skal komme tilbake. Og den mest kjente teksten i Bibelen om endetida, det tror jeg er Matteus 24. Og i Matteus 24, der taler Jesus veldig klart om hva som skal skje i de siste tider. Han sier blant annet, Jesus tok da til ordet og sa, pass på at ikke noen fører dere vill, for mange skal komme i mitt navn og si, jeg er Messias, og de skal villede mange. Dere skal høre om krig, og det skal gå rykter om krig. Se da til at dere ikke lar dere skremme, for dette må skje, men ennå er ikke enden kommet. Så det første Jesus sier er at vi skal passe på oss selv. Vi skal passe på hvem vi hører på og hvem vi ser på, når det gjelder på TV eller på internett. Så når du hører en preken, enn du hører et eller annet om Bibelen, så må du sjekke om det stemmer med Bibelen, så ingen hører deg til. Slik at du blir bevart på veien hjem til himmelen. Og så skal det være krig. Og vi har hørt om mange kriger. Og det har vært krig i Syria, i Sudan, i Somalia, i Etiopia, og nå i Ukraina. Og det kommer nok til å bli flere. Og så sier Jesus, folk skal reise seg mot folk, og rike mot rike, og det skal være hungersnød og sult mange steder, og jordskjelv mange steder. Og det vet vi også, at det har vært sult i Etiopia, i Somalia, og andre steder. Og det har vært jordskjelv i Haiti, i Japan, i Tyrkia. Og det tror jeg også kommer til å komme igjen. Men alt dette er bare begynnelsen på fødselsvevene, sier Jesus. Han sammenligner de siste tiders hendelser med fødselsvever. Så alle vi mødre som har født, en gang eller flere ganger, vi vet at fødselsvever, de kommer tettere og tettere, og de kommer sterkere og sterkere. Så sånn tror jeg det også kommer til å bli med endetidstegna. De kommer til å komme tettere og tettere, og sterkere og sterkere. Og så står det, dere skal bli utlevert, lide trengsel, bli drept, og dere skal hates av alle folkeslag for mitt navns skyld. På den tiden skal mange falle ifra, og de skal angi hverandre og hate hverandre, og mange falske profeter skal stå fram og føre mange vill. Og det skal være lovløshet, og den skal ta overhånd, og kjærligheten skal bli kald hos de fleste. Ja, kjære deg, dette ser vi omkring oss, og dette har vi sett i mange år. Det har vært forfølgelse av de kristne i alle år siden Paulus og Peter og Johannes. Og fortsatt er det forfølgelse i mange land, og jeg har også opplevd det i Norge. Men det følger med, det følger med. Det å være kristen, og det står også et annet sted at vi skal glede oss når vi opplever forfølgelse. For det er et tegn på at vi er med Jesus. Vi er med på vei til himmelen. Og så står det at det skal bli lovløshet, og det kjærligheten skal bli kald hos de fleste. Og det merker vi i Norge. Vi merker det på Nav. Vi merker det blant de eldre. Og blant de unge som er ensomme, som dør i en leilighet hjemme hos seg selv, og ingen vet om det. Sånn skal det ikke være, men sånn har det blitt. Så pass på deg selv, at kjærligheten holdes varm i hjertet ditt. La Jesus fylle deg med sin kjærlighet, så du alltid er varm og brennende på Jesus. Og så står det andre steder, om andre tegn i tiden. Blant annet så står det i Johannes åpenbaring, kapittel 8, om disse skogbrannene som vi nå ser
bodde i England, i USA og Australia. Det står i Johannes åpenbaring kapittel 8, vers 7. En tredjedel av jorden gikk opp i flammer, og tredjedelen av trærne brant opp sammen med alt det grønne gresset. Ja, her står det. Og vi ser det på nyhetene at det skjer. Så Bibelen, den går i oppfyllelse. Og alt som står i denne boka her, det kommer til å gå i oppfyllelse. Og mye av det har allerede gått i oppfyllelse. Men ett tegn tror jeg fortsatt står igjen. Og det er det tegnet om at alle folkeslag skal høre evangeliet. Og så skal enden komme. Jeg tror fortsatt det er folkeslag som ikke har hørt evangeliet. Og jeg har selv møtt mennesker i Norge fra Afghanistan og fra Somalia som ikke har hørt evangeliet. Jeg møtte noen fra Afghanistan i fjor, i Arendal, som jeg fikk forkynne evangeliet for, som jeg fikk få lov til å gi en persisk bibel til, og de bare rev den ut av handen på meg. De var så sultne på å få lov til å høre evangeliet. Og jeg møtte en mann fra Somalia som hadde bodd her siden 2006, men likevel så hadde han aldri hørt evangeliet. Og han lytta, og han lytta, og han tok imot. Så vi må ut og forkynne evangeliet. Vi må ut og gi dem det gode budskapet om at du kan bli frelst og nåde alene ved tro. Lykke til igjen i tida, gode bror og gode søster. Hold deg nær til Jesus. Studer din Bibel. Vær frimodig og vittne om Jesus. Så en dag så kommer plutselig Jesus tilbake. Han skal komme plutselig som en tyv om natten. Så la oss være rede når Jesus kommer. Og la oss møte ham med jubel. Ja. Gud velsigne deg.